Det første digitale pulsmøtet er noensinne. Suksessen med det var jo at vi fikk i hvert fall dobbelt så mange deltakere som vi hadde hatt hvis det hadde vært et fysisk møte. Så det var altså over 40 deltakere som fikk en gjennomgang på koronaproblematikk i forhold til tariffavtale, i forhold til JUS og i forhold til HMS. Jeg håper jo at vi skal få et nytt møte med litt andre temaer. Nå er det jo kjempeenkelt å få det gjort via Teams da. Så kom med innspill, så skal vi få det til.